eksempel bensin. Det snakker vi bensin, ikke sant? Bensin har liksom vært det store helse enn du har dritt om, ikke sant? Ja, men nå jo bensin i hvert fall i klasse. Det noe sjunking og hele klokka her, ja. Det skal være en sjunk, altså. Det samme. Det samme. Det samme frekvensen. Channel 3, det? Åh, det samme frekvensen. Er det det de kaller deg for å kjøre inn, eller? Hva skjedde? Ja, ingenting. Ta ingen kjøring. Nei, det er det jeg gjorde der. Du, her er bare løftet ledd i dette. Hæ? Ikke bra til høyre, da. Fy faen, det var nesten påkjørt. Ja. Det var min, det var min. Er det litt for høyt opp, eller? Nei, det er sånn. Det er fint. Er det på? Mye det. Var det kult, eller? Er det deilig? Ja. Helt vilt. Det er helt vilt. Skal, klirer kjent. Ja. Og så er det ikke snakk om noe annet enn bongass, vet du. Pass et trykk om man flyr igjen. Faen, den... Ja, jeg var sikker på han kom igjennom. Ja, det er ikke... Hva sier du, Jostein? Skal du liksom treffe den i 60 km? Faen, jeg er klar. Kintix, det der. Ja, den ølsen her heter Kintix. Skjønner du, eller? Hva skjedde? Jeg sa alltid de der. Hva sa jeg? Spider-Man. Dette er standard utstyr når vi kjører FG-biler.